Det var sanger i Søle som hadde denne fantastiske tradisjonelle sangen. Jeg er så glad for det at jeg har sett Guds rike. Og det er som Jesus sier til Nikodemus, at ingen kan se Guds rike uten at han er født på ny. Og derfor står det det i Matteus 16. kapittel. Så står det, da Jesus var kommet til trakten ved Caesarea Filippi, spurte han sine disipler, hvem sier folk at menneskesønnen er? Da svarte de, noen sier døperen Johannes, noen andre Elias, andre enn Jeremias og en av profetene. Han sier til dem, men dere, hvem sier dere at jeg er? Da svarte Simon Petrus og sa, du er Messias, den levende Guds sønn. Og da sier Jesus, Jesus svarte ham og sa, salig er du, Simon, Jonas sønn, for det har ikke kjøtt og blod som har åpenbart dette for deg, men min far i himmelen. Og jeg sier deg at du er Peter, og på denne klippe vil jeg bygge min menighet, og dødsrikets porter skal ikke få makt over den. Og jeg vil gi deg nøklene til himmelenes rike, og det du binder på jorda skal være bundet til himmelen, og det du løser på jorda skal være løst i himmelen. Også i dag så er det mange mennesker som har forskjellige meninger om da hvem Jesus er. Ja, noen sier, ja, han var en profet, eller noen sier han var en god mann, eller noen sier til og med at han var den første sosialist. Da har jo man selvfølgelig ikke lest Jesu lignelse om talentene, for det forteller at Jesus er mer kapitalist enn han er sosialist, for å si det sånn. Men det var mange forskjellige synspunkter på hvem Jesus da var. Men da spør Jesus, hvem sier dere at jeg er? Og da kom det kontant da fra Peters munn, du er Messias, den levende Guds sønn. Messias, det betyr Kristus også på gresk, og det betyr den salvede. Og da sier Jesus, det har ikke kommet noe som du har lært av deg selv, eller blitt undervist om, og hørt av andre, men det har blitt åpenbart av min far i himmelen. Og det er jo slik at når vi blir født på ny, så vil vi oppleve da hvem Jesus er. At han er Guds sønn. Han er mer enn en historisk person. Han er mer enn en profet. Han er Guds sønn som kom for å frelse da verden. Og så sier da Jesus at jeg vil gi deg nøklene til himmelenes rike. Og det er jo veldig sterkt at vi da har fått nøkler til himmelenes rike. Så derfor det som vi binder på jorda, det er bundet til himmelen, og det vi løser på jorda, det er løst til himmelen. Og Jesus sier det sånn at på denne bekjennelse, altså at jeg er klippen, at Kristus er klippen, så skal jeg bygge min menighet, og dødsrikets porter skal ikke ha makt over den. Det er veldig sterkt å kjenne da kraften i evangeliet, kjenne kraften i det navnet Jesus Kristus, når det har blitt åpenbart for oss. Tenk at vi kan be da i Jesu navn. Og det er det Jesus også sier i Johannes evangeliet, det 16. kapittel, så sier han at hittil har dere ikke bedt om noe i mitt navn. Be, så skal dere få, for at deres glede kan bli da fullkommen. Så navnet Jesus, det innebærer en maktfaktor. Når helvete skjelver av å høre det navnet der. Og det er derfor Jesus også sier det i Markus, det 16. kapittel, så sier han at disse tegn skal følge dem som tror. I mitt navn så skal de kaste ut demoner. De skal tale i andre tunger. De skal legge hendene på de syke, og de syke skal bli friske. Så det finnes en voldsom kraft når vi bruker det navnet Jesus Kristus. Og for det finnes ikke noe annet navn som er gitt mellom himmel og jord, ved hvilket det er
frelse. Det finnes ingen frelse i Gud, det finnes ingen frelse i Buddha, eller Allah, eller Muhammed, eller noen av disse hindugudene, har Krishna, eller hvem som helst. Nei, det er bare i navnet Jesus Kristus. Og når du tar det navnet på dine lepper, så skjer det noen ting i åndeverdenen, fordi det finnes makt i det navnet Jesus Kristus. Og det er så viktig at du tror det, og at du aktiviserer din tro ved at du bruker da nettopp dette navnet som også er åpenbart til deg, åpenbart for deg, du som har tatt imot Jesus da som din Herre og frelser. Amen. Da skal vi få litt musikk her før vi har da kveldens gjester, og vi har noen spennende informasjon i dag. Så følg med på Visjon Norge. Da er vi tilbake her i studio direkte. Og det er jo mange ting man kan bli utsatt for her i livet. Men i dag så har vi jo da blitt anmeldt til politiet av da barneombudet. Og jeg tenker god jul og godt nyttår. Dette er et offentlig og statlig organ som skriver da følgende: anmeldelse av Senter-menigheten i Hokksund. Barneombudet har mottatt informasjon om en hendelse i Senter-menigheten i Hokksund den 22. mars 2019. Og til det er det å bare si at det finnes ingen Senter-menighet i Hokksund. Det er da Senterkirken, og vi leier lokal av dem. Og så står det barneombudets rolle og mandat. Lov om barneombud, fastsatt av barneombudet, skal hindre til å fremme barns interesser i samfunnet. Og videre heter det at barneombudets instrukt, paragraf 4, at en henvendelse til barneombudet kan oversendes til påtalemyndigheten. På denne bakgrunn ønsker barneombudet å anmelde Senter-menigheten i Hokksund og ber om at politiet foretar en vurdering om handlingen faller inn under straffeloven. Altså, for det første så anmelder de da Senter-menigheten som ikke eksisterer. Det finnes nok en Senter-menighet i Asker, men i Hokksund så er det Senterkirken. Og så står det sakens bakgrunn. Så står det: under en religiøs seremoni i menigheten den 22. mars 2019 utførte en pastor demonutdrivelse på et barn. Dette foregikk ved at en ung jente sto foran menigheten, samtidig som en pastor og en tolk ropte høyt og skremmende og uttalte at en demonisk hekseskraft var tatt bolig i barnet. Seansen ble avsluttet ved at jentas hode ble dyttet bakover, slik at hun falt i armene på noen som sto bak og tok imot henne. Hendelsen er dokumentert på Visjon Norge egen TV-kanal og finnes. Tilsvarende praksis har også tidligere ble vist på Visjon Norge TV-kanal, da utført i Senter-menigheten i Drammen. Så langt jeg vet, så finnes det ingen Senter-menighet i Drammen. Så der også er det feil. Så barneombudet mener hendelsen viser en praksis som kan være svært skremmende for barn. Både ropingen og påstanden om at barnet er besatt av en demonisk heksekraft er etter vårt syn svært skremmende. Vi viser også til at jenta til slutt fysisk ble dyttet over ende. Dette var det brevet som jeg fikk faktisk i dag. Og da opplevde jeg igjen da at avisen Dagen, de tok dette her for da god fisk, uten å spørre meg noe som helst, så slo de det opp på nettsida si. Og det er jo typisk Dagen, fordi de er opptatt av sverte da kristne virksomheter som oss. Og da skal vi vise det klippet da som barneombudet har anmeldt Senterkirken for, eller Senter-menigheten, men de har ikke noe med dette å gjøre. Det er Visjon Norge som har hatt denne konferansen. Det er vi som da
har gjort noe galt og ikke sentermenigheten som ikke eksisterer, men vi leier da i senterkirken. Og det er fantastisk da at et statlig organ kan da presentere noe så på en måte tullete. Så se på dette klippet her, hva som skjedde, så skal jeg forklare etterpå hva det er. God is going to change your life. Gud kommer til å forandre ditt liv. This very night. Fra denne kvelden av. The turnaround begins with you. Så kommer omvendelsen til å starte med deg. There is a demonic attack. Det er et demonisk angrep. There is a spirit. Det er en ånd. That it comes to you at the night time. Som kommer til deg om nattestid. And it's like a snake that wraps around your legs. Og det er som en slange som bare and kommer rundt dine. And that's a spirit of witchcraft. Og det er heksekraft. There is a curse that was placed on you. Det er en forbannelse som ble plassert over in a place that read the palms. På et sted I dine but God tells me to tell you tonight. Men Gud sier til meg that snake is being ripped out of you. Denne slangen blir revet and you are being free. Og du blir satt fri. In the name of Jesus. Somebody say by fire. Out now. Det den scenen da som barneombudet anmelder oss for. Og barnet, hun da en 25 år gammel jente som heter Kirsten Elin, og som med oss her I studio I kveld, sammen med oss og sin mor, Toril. Velkommen skal dere være. Hei. Enten, Kirsten Elin, enten så det jo en fornærmelse mot deg at du et barn når du 25 år. Føler du deg som et barn? Nei. Nei. Ok, så du barnet da som de anmelder oss for at vi har drevet ut demoner. Men hva skjedde med deg der når Rick Vera ba for deg? Kan du si det? Hva som har skjedd da etterpå? For han hadde jo aldri snakket med deg, aldri sett deg før. Men hadde du det tøft? Ja, det hadde jeg. Jeg har jo slitet med nattesøvn veldig lenge. Jeg hadde mareritt nesten hver natt. Eller så fikk jeg ikke sove fordi at jeg var redd for å få mareritt. Mm. Men det som skjedde etter Rick Vera var her, det var jo at jeg ble satt I frihet. Akkurat som han sa. Ja. Amen. Så, ja. Så da har du sovet etterpå? Sovet bedre I hvert fall, og hvis jeg ikke får sove, så har jeg I hvert fall fått slappet av. Mm. Ja, og da barneombudet påstår da at han dyttet deg fysisk hodet ditt bakover. Var det det som skjedde? Gjorde han det? Det stemmer jo ikke. Ja. Det eneste som skjedde var at han la hånda på panna mi. Ja. Det var jo det. Mm. Og så tok den hellige ånd over. Mm. Og det som skjedde. Og da falt jeg I bakken. Det topp. Ja. Og du så kanskje litt ung ut for han også. Men så han spurte, foreldrene dine her? Spurte han. Ja. Ja. Og mamma Toril, du var ikke på møte her da? Nei, vi var ikke på møte den dagen. Nei. Men jeg fikk se dette på TV da, dagen etter. Ja. Ja. Og hva sier du til det som har skjedd da? Ja. Det beste jo at Kirsten Ellen har blitt satt I frihet, men jeg kan jo I hvert fall bevise at hun jo 25 år. Ja. Så hun jo ikke noe barn, og hun bor for seg selv. Og det topp. Og styrer sitt eget liv. Ja, og vi har jo passet hennes også. Du har jo legitimasjon her, ja. Kan du si, som viser da at du da født I 1994. Så du jo da, jeg kan jo være for så vidt enig at du ser ung ut, kan du si. Men det jo lov til å se ung ut. Ja. Ja. Men det jeg trodde da, for å si det sånn, det var jo ikke at barneombudet I Norge skulle liksom bry seg da med folk som da over myndighetsalderen. Nei.
kan du si. For da blir det jo et overformynderi her i Norge, hvor da man skal gå inn og kontrollere da kristne gudstjenester og hva som skjer der. For det var jo ingen som tvang dette på deg, var det Kirsten eller? Nei, det var frivillig. Du kom frivillig og ville ha forbønn. Ja, jeg ville bli fri. Ja. Og du angrer ikke på det? Aldri. Og da, vi hadde jo NRK her på besøk også. Og etter at de hadde gjort opptak og sånn, så sendte de meg en melding at dette ville de ikke sende, for dette var storm da i et vannglass. Men det er jo da noen psykiatriske mennesker som da driver og klipper da innslag fra Visjon Norge som de da klipper sammen, og som de da sender rundt. Og dette er jo da mennesker som er full av hat til alt som heter kristendom, og som vil da legge da hindringer på en måte i veien for demokrati og ytringsfrihet, for å si det sånn. Så da mener jeg det at dette er jo en skikkelig overtramp da fra barneombudets side, at hun som da var med å dømme Breivik, hun er jo leder der nå, Inga Beyer Eng, som er barneombud, og så er da Elin Saga Kjørholt, som er seniorrådgiver, som har skrevet under dette brevet, og da politianmeldt, ikke meg, men da Sentermenigheten, som overhovedet ikke har noe med dette å gjøre. Og da, det er da du begynner å lure på hva er som styrer Norge, hva er som styrer, kan du si, barneombudet? Hva er som styrer da barnevernet, for den saks skyld, når man da ikke engang har facts, altså man anmelder ikke de rette folka, man snakker om en menighet som ikke eksisterer, og så videre. Så dette her er jo da, jeg synes jo det er veldig skremmende akkurat det der. Ja. Altså at, også at man da ikke sjekker da kilden for dette her, men at man bruker da avhoppere og folk som hater den kristne tro, som da sannhetsvitner. Og jeg har jo advart da NRK imot disse menneskene. Jeg har advart da avisen Dagen imot det. Men Dagen, det ser ut som de elsker egentlig å slippe til da antikristelige krefter i avisen sin, og lar dem få fullt og fritt spillerom. Og det synes jeg er dårlig da, journalistikk. Det er mye bra med Dagen, det er ikke det jeg sier, men når de overhovedet ikke tar en telefon til meg engang, men bare forteller at vi har drevet med demonutdrivelse av barn, noe som vi overhovedet ikke gjør, for min teologi, den er sånn at jeg tror ikke at barn i Norge er besatt av djevelen, og vi driver overhovedet ikke med noe demonutdrivelse av barn i det hele tatt. Og om noen predikant fra utlandet eller noe sånt skulle komme og gjøre noe sånt, så ville vi med en gang ha stoppet det. Og vi er jo ikke så, hva skal jeg si, så tjukke i huet at vi, om vi hadde gjort det, at vi hadde sendt det på TV for alle verdens mennesker. Så dumme er vi ikke. Men at vi har da et vitnesbyrd om deg, Kirsten Elin. Jeg mener, halleluja, jeg fryder meg over å se deg. Fordi jeg har kjent deg i mange år. Ja. Ja, mange år. Og det er klart, når du først kom til oss, så var du ganske herja. Ja. Du var det? Ja. Men Gud har gjort ting i ditt liv. Det har han. Amen. Gjenopprettet deg også. Så det er fantastisk. Og det kan du bevitne som mamma, Toril. Det kan jeg. Ja. Så det er så herlig å se henne nå i dag igjen. Ja. Forhold til for 3-4 år siden. Mm. Ja. Takk og lov. Så det er helt fantastisk hva Gud gjør. Amen. Mm. Og du var sammen med Levi Jensen her, og ute i Sande her på, var det lørdag? Ja.
Amen. Og Eller fredag var det. Ja. Og det var masse ungdommer der også, som ble herlig løst og, og frelst. Amen. Ok, folkens, det er, det er liksom seier. Så du blir liksom, hva blir neste de anklager, anklager oss for? Hva blir neste? Ja, det, det lurer jeg på. Her kommer vi fra Moldova, blir tatt imot av Moldovas statsminister Pavel Filip. Rost og takket for det vi gjør der nede. Og så kommer vi hjem da til Norge, og så blir vi anklaget da for å drive med demonutdrivelse av barn. Og så, og så er det da en jente, voksen jente på 25 år, og jeg regner med det at barnevernet ikke, ikke har noe med 25-åringer å gjøre. Så det er det. Men da skal vi få litt musikk før vi da går videre her. Det er en sterk sang, vet du, Løft meg opp. Og den har mange tatt tak i. Nettopp det, den sangen der. Med meg her i studio så har jeg Toril. Og da Kirsten Elin, som da har blitt tatt for et barn. Og hun er da 25 år gammel. Og for henne så var ikke dette med Riquera dramatisk. Nei. Nei, det, det er du takknemlig for. Mm. Ja. Og at du har tenkt at du har blitt kvitt av mareritt og alt det som har vært leit, ja. Bundet. Ja. For jeg, når jeg ser på deg, Kirsten Elien, så ser jeg jo det at jeg ser jo forskjellen. Det er før og etter at Jesus virkelig har jobbet i ditt liv. Og det er vel herlig for deg også å se som en mamma, Toril? Det er det absolutt, altså. Mm-hmm. Som det er fra liksom, og nesten kanskje ikke ville så veldig mye, så er det bare, nå brenner du for Jesus. Ja. Og det er så herlig å se også, mm-hmm. at du tar tak i ting. Mm. Ja. Ja. Så du kan anbefale folk nok. Og nå kommer jo da Riquera her på den 16. mai igjen. Mm. Og kan du anbefale det, og folk å komme da på konferanse her da? Ja, det anbefaler på det sterkeste. For det, mm. da skjer det noe. Gud forvandler folk sine liv til det mye bedre. Mm. Ja, og det er jo, stakkars, det er jo sånn at det er jo ikke dermed sagt at vi tror at mennesker på en måte er besatte, sånn sett, men det er jo det at mennesker da er undertrykt og plaget av forskjellige ting. Og vi vet, vi tror jo så mye på forbønn, og har sett så mange mennesker da bli forvandlet, ikke forandret, men bli forvandlet under Guds kraft. Mm. Og det, det tror vi på, det er viktig. Og grunnen til at vi kjører dette direkte ut på TV, det er jo selvfølgelig fordi at vi ønsker å formidle Guds herlighet, Guds kraft, så man kan se og oppleve og erfare at mennesker blir satt i frihet. Og hvis, hvis folk synes det er skremmende at mennesker blir bedt om, ja, da kan de slå av, av knappen. Og jeg tenker på all det grusomme som folk ser på TV av mord og djevelskap og greier. Det er rart at ikke barneombudet går inn på det og anklager TV 2 og NRK og andre, at de må slutte å vise sånne skremmende scener. Mm. Men det er jo alltid slik at det som er ukjent, det er, det tar man på en måte avstand ifra. Og spesielt da når det har noe med Jesus da å gjøre. Ja. Men vi er bare frimodige, og det er klart at vi vil aldri vise klipp av noen barn som da blir bedt for, uten at vi har tillatelse fra foreldrene til selvfølgelig å gjøre det også.
Så derfor viser ikke vi noen barn og langt ifra at vi driver med noen demonutdrivelse da av barn, for det tror vi overhovedet ikke på. Så sånn er det. Og da er det jo slik også da at hvem er det som anmelder oss da? Er det noen som har kjenner oss? Nei, overhovedet ikke. Det er folk som da sitter og ser på TV og som har da en antikristelig innstilling, som hater, kan du si, de kristne. Og det er jo fullt lov, det å hate de kristne og hate oss. Vi bare velsigner dem, men vi gidder ikke på en måte å bruke tid og krefter på akkurat det. Og vi slipper selvfølgelig ikke sånne mennesker til i vårt media heller. Så sånn er det. Halleluja, Kirsten Elin. Du kom på møtene med Rik Vera, eller? Ja. Allerede planlagt det. Allerede planlagt det. Og du jobber jo, ja, vi bør ikke si akkurat hvor du arbeider, men du er i jobb. Ja, amen. Ja, så da mamma, Toril, da er du vitte. Det er jeg, vet du. Jeg kan til og med vitne om at hun er 25 år og ikke noe ungdom eller barn. Så det er... Ja. Ja. Så da er den saken der oppe avgjort. Kirsten Ellen har et herlig vitnesbyrd. Ja. Ja. Det er det hun har, og hun er. Det rører hjertet mitt. Amen. For å si det sånn. Hva Jesus har gjort i ditt liv. Og det, jeg mener, det er det vi er opptatt av. Vi er jo opptatt av å nå mennesker med evangeliet. Og se at mennesker blir fri, enten det er frykt eller angst eller hva enn det er, så er det det som er hjertet vårt. Ja. Det er derfor vi holder på og ber for folk hele tiden. Hver eneste dag så har vi callcenteret vårt oppe, og jeg er så takknemlig til de som sitter der og tar telefonen og offrer kveld etter kveld etter kveld, nettopp for å snakke med folk som da er i nød. Amen. Kjempebra. Takk for at du kom og stilte opp. Og så er det viktig at du tilgir da barneombudet, som da var så slemme å kalle deg som da er 25 år for et barn. Det var det vi hadde så langt da, og da skal vi få litt musikk før vi får flere gjester inn her nå. Ja, halleluja. Jeg har med da Skjerven her. Velkommen skal du være. Takk skal du ha. Takk. Opprinnelig fra Iran. Ja. Og muslim. Tidligere muslim. Ja. Ja. Ikke det nå. Nei, nå er du herlig frelst. Men Skjerven, nå er det jo ramadan for muslimene. Og hva går det ut på? Hva er de ber om på en måte da? Egentlig så skal det på en måte renselsestid. Altså hvis de klarer å faste de 40 dagene. Ja. Det er fra solnedgang til soloppgang. Ja. Så, eller soloppgang til solnedgang, så er det, så da på en måte den blir det renset for synd og sånt som de har gjort. Så jeg vet om for eksempel mange muslimer som til før når jeg var også muslim, så drev de og stjal og drev med damer og drakk og alt mulig, og så kom ramadan, og da skulle de plutselig, så ble de muslimer, og da skulle de faste, for da skulle liksom synda de sin bli slettet, og så begynte de igjen etterpå, og det var akkurat samme djevelskap holdt opp. Om igjen. Og det er faktisk det som er med Ramadan og religiøsitet, og det er på en måte bare religiøsitet. Og det er ingen forandring, ingen forskjell. Og det vet jo mange muslimer selv, egentlig når du snakker med dem og sånn. Når de får om evangeliet, så forstår jo de at ikke de klarer å være gode nok. Ja. Så,
Så når de hører at det er derfor Jesus kom, ja. så blir det veldig nysgjerrig. Vi har jo opplevd veldig mange muslimer som blir frelst. Og, ja. Og, så det er jo det som skjer når de får høre evangeliet. Mm. At Jesus kom for å gjøre det som vi ikke kunne gjøre. Det som var umulig for oss. Mm. Det kom han for å gjøre, og han gikk på korset og betalte prisen. Og det var derfor han kom. Mm. Han, jeg pleier å si at Yeshua, hans navn, det betyr frelse. Mm. Han kom for frelse, og det finnes ingen annen vei til å bli frelst. Og det er veldig fantastisk. Og det var et sted som jeg var og talte, og det var en del muslimer. Og så kom en fra Syria og takket meg, for da fortalte jeg om det med lamme, offringene i det gamle. For de har jo tatt litt off, altså muslimer har tatt en del fra Gamle Testamentet, og så har de vrengt litt og sånn, men de kjenner litt til det, for de har sånne offretider også. Og så snakket om det, og så knyttet det til Jesus, og fortalte om Israels utgang av Egypten, og hvordan de måtte ta et lam og slakte det, og ta på dørterskelen med blodet, og dødsengelen skulle gå forbi når den så blodet. Mm. Og det med offringen, at de ypperstepresten la hånda på offerlammet, og så la synden til personen som kom med offerella i Israelsfolket på det lammet, og så offret det, så da tok det lammet plassen, og så fortalte hva egentlig offringen betyr. Mm. Og så visste du når det offret hva det betyr, så sa han nei, han visste ikke. Og så fortalte jeg da om Jesus og på korset, da han roper, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Så i det øyeblikket så la far hånda på sønnen, så la hele verden synd på ham. Mm. Og så måtte til og med han forlate ham, for han ble til synd. Og på den måten så betalte han prisen for oss, han ble offerlammet. Og så kommer tårene, og det er herlig, når de ser virkelig hva evangeliet handler om. Mm. Og mange muslimer i de landene de kommer fra, så har de vært borte i veldig mye religiøsitet av kristne, for de har vært mer ortodoks og sånt. Mm. Så de har egentlig aldri hørt evangeliet. Mm. Også at Jesus sto opp igjen, og han er den levende Gud, og han er her for å røre ved deg og frelse deg. Og hvis du da spør, vil du at Jesus skal åpenbare seg for deg, vil du at skal be at han skal for å møte deg, så er det helt åpne. Vi har opplevd mange ganger det der. Ja, så sterkt. Og at folk har kommet frem og sagt, jeg vil at Jesus skal åpenbare seg for meg, og så har det skjedd. Enten i drøm, eller at de har møtt ham i ordet, og så blir det frelst. Mm. Ja, det er herlig. Fantastisk. Ja. Hva var det som gjorde at du kom da til Norge? Ja, det var den revolusjonen med Iran, da, med Ayatollah Khomeini som kom til makten i 79. Ja. Og så ble jo krig med Irak, og hele landet ble omveltning i landet, for landet var ganske fritt sosialt. Så kom islamistene, og så mine foreldre, de ville ikke at vi skulle vokse opp i dette her. De var egentlig liberale muslimer, kan du si da. Mm. Men så vi kom, og så ble jo krig med Irak, og så satt de grenser for unge gutter å forlate landet på 14 år. Så når jeg var 13 år, så sa mine foreldre, vi må få han ut. Og min bror var 6 år eldre enn meg, så han kom ut før meg igjen. Så kom vi til Tyrkia, og da, derifra kom vi til Norge. Og på den tid, det er 84-85, da var Norge veldig åpen for iranere. Mm. Så vi ble veldig godt tatt imot, og ja. Fikk vi opphold med en gang. Mm. Det er topp. Nå er det 34 år siden, faktisk. Mm. Ja. Men du vokste da opp som muslim, selv om du var liberal. Ja, ja. Mm. Islam er sånn, det er innfløkta i alt. Du har høytider, du har mange ting som du gjør, og mange kan du si, type koranvers og sånn som du gjentar i forskjellige ting. Og så husker jeg når jeg ble frelst, for nå er det snart 19 år siden, i juli,
Så husker jeg da jeg kom til mine foreldre, så så jeg plutselig på veggene, der var bildet av Allah på veggen, eller sånn på veggen sto Allah, og så var det Koran på hylla, og de hadde hentet smykke til meg med koranvers og hang på rommet der. Så, altså de tingene hadde jeg ikke lagt merke til, men det, og de var liksom liberale, men samtidig så var det hele huset og alt var innfløkt av islam. Og så, jeg sa til de, jeg må ta de ned, hvis ikke så kan jeg ikke komme og besøke dere. Så vi tok alt ned og bært i en pose, og så heier vi søpla. Og det gikk de med på. Mm-hmm. det var ærlig. Og så nå, senere ble de frelst, de to også. Fantastisk, ja. Fantastisk. Da må vi gå til reklame. Vi skal snakke mer sammen, Skjervin. Mm. Så det er herlig å høre det at du ble herlig frelst for 19 år siden, og mange, mange muslimer møte Jesus som sin Herre og frelser. Så det er herlig. Og det er det vi ber om nå, også ikke sterkt nå under Ramadan, at Gud skal åpenbare Jesus for disse muslimene, så de kan bli herlig frelst og løst. Takk og lov. Så det vær med og be om det du også. Så skjer det i Jesu navn. Norge skal bli frelst. Halleluja, sier vi. Norge skal bli frelst. Ja, da er vi tilbake her i studio direkte, og jeg har med meg Skjervin her fra Iran, som ble herlig frelst for 19 år siden. Mm. Ja, hvordan møtte du Jesus? Skjervin, du har sikkert delt det før, men det er alltid så herlig å høre vitnesbyrdet. Ja. Hvordan mennesket møtte Jesus? Ja, jeg kom til Norge som 13-åring, og så fant jeg meg ikke helt til rette. Det var en tøff alder å komme til et nytt land og sånn. Så når jeg var 18 år, så havnet jeg i rusmiljø i Kristiansand. Og i Kristiansand så ble jeg liksom tatt imot i det miljøet, og da var jeg kul og sånn, på en måte. Så gikk det faktisk 11 år i det miljøet. Det ble bare verre og verre og verre. Og når jeg var 29, så møtte jeg skikkelig veggen, og da sov jeg ikke på mange dager, og kjempetynn og alt. Og så egentlig så hadde jeg ikke lyst til å leve mer. Jeg visste ikke noen vei ut. Jeg hadde prøvd islam, jeg hadde prøvd buddhisme, hinduisme. Jeg kjente ikke til Jesus, men jeg hadde prøvd liksom New Age og alt de tingene. Og så har det blitt verre og verre. Så eneste jeg tenkte var egentlig å bare hoppe ut fra 11. etasje der mine foreldre bodde. Og da var ikke de hjemme. Og så kom det bare sånn et sånn sukk fra mitt hjerte. Finns det en Gud? Finns det en som har skapt himmel og jord? Finns det en som har skapt meg? Mm. Hvis du finnes, så må du hjelpe meg, for jeg vil ikke leve mer. Fantastisk. Og så ringte telefonen. Ja. Og da ble jeg nesten dratt i telefonen. Jeg hadde egentlig ikke lyst til å ta den, men når jeg tok den, så var det en venn fra narkomiljø. En norsk venn som var bønderbarn og var blitt frelst 2 måneder før det her. Mm. Vi var gode venner i miljøet. Og så sier han, med en gang jeg tok telefonen, så sa han som har skapt himmel og jord, han har tatt bolig i meg, jeg er blitt frelst, sa han. Og det var akkurat det ropet som jeg hadde ropt. Finns det en som har skrapt himmel og jord? Så sa han, han som har skrapt himmel og jord. Og jeg visste ikke hva frelse er, men jeg bare hørte gjenklang på det ropet. Så sa jeg, du må komme til meg, jeg har det ikke bra. Så han er på vei til deg med en bibel, sa han. Og det viser seg at han var på et Maranata-stevne, og akkurat parallelt med det som skjedde med meg, så på det stevnet på Seljord, så treffet han en iraner der som var blitt frelst. Ja. Og mens de prater, så sier han, ja, jeg har en venn fra Iran, sier han. Han til Skjervin, og vi må be for han, og han må bli frelst. Så sier han Iran, og ja, ta og ring han. Og så går han i bilen, og så henter han 10-15 sånne kassetter på farsi, både tale og lovsang. Og så gir han til han, og så sier han, ta det til han, og kjøp en bibel til han, ring han. Og så kom han til meg da med en bærepose med de kassettene, og bibelordbok. Og så satt han på en kassett,
Og det var mitt første møte med evangeliet. Jeg fikk høre lovsang Halleluja. For første gang på mitt språk. Og så fikk jeg høre en tale, og jeg kjente virkelig Guds nærvær. Mm. Og Guds fred. Og så ble jeg med ham på et møte, på et Maranata-møte. Og så på det møtet så ble jeg frelst. Altså han som talte rett inn i mitt liv. Alt traff bare meg rett i mitt hjerte. Og mens jeg satt der, så ble jeg fylt med Guds fred og kjærlighet, og jeg fikk et møte med Jesus. Og når jeg kom ut, så sa jeg at ja, jeg tror, og så mistet jeg fullstendig lysten på det gamle livet. Helt til og med vanlige sigaretter, alt. Og så eneste jeg hadde lyst bare å lese Bibelen og gå på møte. Fantastisk. Og nå har det gått, nå blir det snart 19 år i juli, for det var juli 2000. Og det er herlig. Og så etter hvert så fikk jeg også komme inn i tjeneste for 10 år siden. Og nå er jeg ansatt 50% i Betania Arendal. Internasjonal menighet Betania Arendal. Og så siste 6 årene så reiser jeg 50% rundt hele landet til forskjellige menigheter som inviterer meg. Så bra. Og der også opplevde både at mange muslimer har blitt frelst, og mange menigheter som har internasjonalt arbeid. Også opplevde å brenne virkelig for vekkelse for nasjonen. Og det har kommet til alle forskjellige kirkesamfunn, som frikirke, misjonssamband, misjonsforbund, pinsemenigheter, alle forskjellige, som opplever en enhet i ånden. Hvor Guds, folk som vil stå på Guds ord og få læren, så kommer sammen. Så jeg har virkelig tro på vekkelse. Mm. Det er sånn som dere. Så hvis, er det et folk som Gud reiser opp, en her, som tror på at vi skal få oppleve og se at bønnebarna kommer, at en innhøstning. Og jeg ser virkelig, det er noe som jeg opplever veldig sterkt, at Guds nærvær blir sterkere på møtene. Mm. Det blir bare sterkere og sterkere. Og i Guds nærvær så skjer det ting. Folk blir helbreda, folk blir satt fri, folk blir møtt av Jesus, og folk blir løftet opp så de får et møte med Jesus. Og så har jeg opplevd at folk som vil ta selvmord, som fikk møte med uten at noen har rørt ved dem, bare i Guds nærvær. Folk ble helbreda. Det var en som kom til meg og sa, 2 år siden, du talte der og der, og jeg gikk med mask, jeg måtte gå med sånn pustemaskin og sånn, jeg var misjonær, sa han, og kunne ikke reise ut mer. Kunne ikke sette meg på fly, og så på det møtet så kom Guds kraft over, og så pustemaskin og alt gikk vekk, og nå reiste han som misjonær igjen. Og det visste ikke jeg noen ting om. Han bare kom til meg 2 år siden, så skjedde det. Så jeg tror vi skal oppleve sterkere ting på den måten. Mm. Og at Guds nærvær blir så mektig, at folk bare blir frelst i hopetall. Og jeg tror virkelig på at vi skal oppleve og se at 100 000 blir frelst i nasjonen, og gjennom at Guds menighet blir satt i brann, de menighetene som står på Guds ord, også at og bare tenk, hvis du tenker 10% i hver by og bygd, da blir hele nasjonen satt i brand. Da er det vekkelse. Da er det vekkelse. Ja. Takk og lov. Så jeg tror virkelig på det. Så når jeg reiser rundt og kommer til menigheter, så bærer jeg det med meg, og jeg kjenner at det er en forventning. Og det er egentlig det som ligger i mitt hjerte, at den forventningen skal øke i Guds folk. Om vi er få eller mange, så spiller ikke noen rolle, for står vi der, det er Herren sitt i hjertene, står vi der med forventning til Herren, så kommer ilden og kraften, og Herren vil sette oss i brand og bruke sitt folk i den siste avslutningstid. Mm. Så vi skal få oppleve. Ja, for det er jo den siste tid, og jeg lurer på hva som skjer, for det står jo faktisk om at det skal skje noe i Iran i de siste tider. Ja, absolutt. Og vi skal snakke litt om det senere, men nå skal vi ha litt musikk, og så hører vi selvfølgelig fra deg også.
Jeg heter Gustav Nese, og jeg er 58 år gammel, og jeg bor på Romsås i Oslo. Vi bodde i skogen, som vi kalte det, i enslig hus i skogen. Så det var liksom starten, og jeg hadde det veldig bra. Og jeg gikk på søndagsskolen og var under vingene til alle i familien. Mitt forhold til min mor var mer enn gull og alle edelstener i hele verden. Og hun var så glad i Jesus. Fra barnsben av og helt til livets slutt. Det var hun som ville at jeg skulle bli troende. Det gikk bra på skolen. Og mora mi så at jeg var flink på skolen. Og jeg gikk på skolen til jeg var 9,5 år. Da flytta vi til Oslo. Da snudde livet. Og det ble vanskelig. Jeg ble kalt vestlandsfaen og bondejævel og ja, you name it. Fikk mye juling. Snitt to ganger i uka. 2-3 år. Og mye rivestykker klær, ransler, bøker. Så når jeg kom opp på ungdomsskolen, så ble jeg tøffere. For jeg skulle ta igjen de som hadde gjort meg vondt i barneskolen. Og dermed så snudde det meg at Gustav, han må vi ikke tulle med, for han er passet gæren. Merkelige greier. Jeg har egentlig vært idrettsmann hele livet, altså fra starten av. Skøyter, lengdeløp, litt ishockey, fotball, taekwondo, altså karate. Og min første hasjpipe røyka jeg da jeg var 24 år gammel. Jeg var voksen og visste hva jeg gjorde. Jeg var ikke 14 og ikke visste det. Jeg var 24 og visste det. Og så bare økte det på. Hasj. Alkohol først og fremst. Hasj. Amfetamin. Den var fæl den også. Blir så sliten. Og piller. I alle fasonger. Og det holder nesten å si det. I alle fasonger. Når jeg var på bånd, da var det sorgløs bånd. Altså, det var etter mamma, og etter, da var det bare å ta så mye som mulig for å døve sorgen. Men det hjalp jo bare der og da, de timene. Så var det samme igjen på dagen etter. Dagen etter. Og skjønte ikke at det fantes noe som så enkelt som jeg sier, Herre, hjelp meg. Altså i 1998 fikk jeg påvist skjoldbruskkjertelkreft, som er da stoffskiftekjertlene som sitter i halsen. Og jeg hadde en syster på venstre side av halsen, som også måtte ut. Og jeg, wow, nå er jeg ferdig. Nå er jeg ferdig. Det var det eneste jeg tenkte når jeg gikk ut fra Ullevål og hentet dama på jobben. Jeg holdt maska til vi kom hjem. Og da husker jeg la meg i sofaen, jeg i fanget hennes der og grein som en unge. Og sa, nå er jeg ferdig. 3 uker etterpå så lå jeg på operasjonsbordet. Det var akkurat som jeg fikk en hammer i panna og liksom tenkte tilbake på hva mor og tante og farmor hadde ønsket hele livet. At jeg skulle, og alle barnebarn skulle, søke og forstå at Jesus lever. Det var da jeg forsto hvor alvorlig det var med livet. Livet er jo ikke sårbart, tenkte jeg før. Det gjør ikke noe om du knekker noen fingre og armer og bein. Det går jo og ordner seg. Jeg overlever. Men det var etter dette her så skjønte jeg at her er det noe overnaturlig. Jeg hadde englevakt. Jeg har vært uten rus i stort sett 15 år nå. Jeg drikker vann. Kanskje 2 liter daglig, kaffe, brus, vørterøl, ingefærøl, og sånne ting da. Så det er ikke noe annet enn det. Det er deilig, nydelig, helt vakkert. Det er vakrere enn jeg klarer å beskrive, fordi at jeg levde i en russyklus som var helt forferdelig, så det er deilig å være rusfri. Min mor, min tante og min farmors bønner. Og de siste 15 årene forbønn fra Visjon Norge og Evangeliesenteret. Det har reddet livet mitt.
Ingen tvil. Visjon Norge er ekte vare. Det er sannhet, rett fra hjertet, sånn som jeg liker å være. Snakker rett fra hjertet, så har Visjon Norge vært en redning for ikke bare meg, men sikkert tusenvis, hundretusenvis av mennesker. De har vært hovedårsaken til at jeg, sammen med min mor og min tantes og farmors forbønner, har fått meg til den jeg er i dag, da. For ellers hadde jeg sittet her og drikket alkohol og ikke snakket med deg om Jesus. Ja, vi er så takknemlige for det at vi når ut til mennesker i nød og i forskjellige situasjoner, og at det er makt i forbønn. Mm. Det er vi veldig takknemlige for. Og Skjerven, du også møter mange som har blitt frelst gjennom Visjon Norge på dine turer. Det har vært forskjellige plasser og menigheter, og sånn, så kommer folk og sier at jeg ble frelst gjennom. Det var en i Førde som var bønnebarn, som ble frelst ved å be frelsesbønn med Visjon Norge. Og så kona ble frelst etterpå. Og de virker nå i menigheten der, og det er flere andre plasser. Og det er så herlig. Og så nå er jeg på flyplass og sånn. Så kommer folk til meg og hilser, og så sier de at ja, jeg har sett deg på Visjon Norge. Og så sier de, vi støtter dere, sier de. De tror at jeg jobber her. Ja. Men det er så herlig, altså. Og folk kommer og liksom, det er så mange som ser på. Mm. Og mange blir berørt, og mange virkelig heier på dere, Jan. Og, ja, og det er vi takknemlige for. Men, og vi lever jo da også i en spennende tid. Jeg tenker på dette med iranere, persere. Mm. De er jo veldig på en måte, de elsker jo egentlig Amerika og alt som er amerikansk. Ja, det gjør det egentlig det. Og vi, altså persere egentlig de er et fri, altså de elsker frihet. Hvis du ser fra Bibelen med kong Kyros og Darius og Antaxerxes, og vi hadde jo dronning Ester som var en jødinne, ikke sant? Og så det var et Iran, eller Persia var en veldig multikulturell og veldig fri og demokratisk. I sin tid så var det jo veldig fremme, sivilisert. Men så kom islam og ødelagte alt, rett og slett, og fikk oss tilbake tusen år, holdt jeg på å si. Mm. Og med det regimet som er her og som nå, så har det ødelagt. Og tenk, persere egentlig elsker Israel. Vi har jo vært den nasjonen som Gud har brukt i kong Kyros, og de leser inn i Nehemia, og så... så at de kunne komme tilbake og bygge landet. Og så i dag så er det egentlig ikke persere, det er ikke iranere, men det er den islamske ånden som er i Iran, som har okkupert egentlig landet vårt. Det er det vi sier. Mm. Og 80% er helt enig med meg. Men hva, nå har vi jo, vi har jo sunni-muslimer, og Iran, det er jo Shia. Ja. Hva er forskjellen på det? Forskjellen er egentlig etter Mohammed, etter profeten Mohammed, så de sin profeter, og så sier Shia muslimer at Mohammed, han valgte Ali til å være etterfølger. Og så sier sønnen nei, han valgte, Ali var nummer 4 i rekka til sønnen muslimene i kalifatet. Men Shia muslimer sier nei, det var han som var nummer 1. Og så begynte da krigen, hvor Ali og etterfølgere til Ali er på en måte Shia-muslimene, støtter de, og at de har ført en krig mot de andre muslimene som ikke gikk med på at Ali var valgt. Mm. Og egentlig så er Shia-muslimene mye mer sekterisk i forhold til, altså sunni-muslimene ser mer på de som en sekt, for de sunni muslimene, de holder seg veldig til det som er i Koran og det, mens de kan snakke med hva den imamen sa, hva den sa, hva den sa. Mm. Men i hovedsak så er det ikke så stor forskjell. Ja. Det er egentlig, jeg tror det er Gud som har gjort at ikke de kan være sammen, for de hadde vært veldig sterke hvis de kunne samarbeide. Mm.
og mot Israel for eksempel, og mot Vesten og sånn. Så jeg tror det er, en Gud, det er noe som Herren har gjort, at de er fiender. Du, jeg har tenkt på dette her. Når de kommer til himmelen, så skal disse muslimene få 72 koner. Ja, det er helt sikkert. Men hva skal damene få? Ja, hva skal konene få? Skal de få 72 menn, eller? Ikke sant? Altså, det sa jeg faktisk på, i Oslo. Jeg hadde en taxisjåfør. Jeg så at han kunne være muslim fra Pakistan eller noe. Så sa han hva jeg gjorde i Oslo. Så sa jeg jo, jeg har et møte her. Jeg skal tale, jeg er kristen, sa jeg. Og liksom, og så begynte vi å snakke, så jeg var muslim før jeg ble kristen. Og da var han helt vill. Og så sa jeg til ham, men jeg har et spørsmål. Tror du virkelig at du får 72 jomfruer når du kommer? Ja, det trodde han. Så sa jeg, ja, men hva med din datter? Hva med din... Og han ble helt rød, og kunne ikke svare. Men det betyr jo egentlig at den muslimske himmel er egentlig et horehus. Mm. Det er jo det. Tenk på... Det er jo der djevelen er, da. Mm. Djevelsk, det er jo til helvete, på en måte. Så... Synes du som en innvandrer da, i Iran, synes du at nordmenn er veldig naive og dumme? Ja. Altså, jeg traff jo FRP-politikere, så jeg har sagt til dem at jeg synes de burde jobbe for at ikke det skulle bli bygd moskéer i land. Nå er bygd mange, men fremover så må de jobbe for at ikke de skal bygges mer, fordi at hvis de utnytter demokratiet her, men i deres land, så får ikke kristne bygge noe. Mm. Så de må møte de sånn som de møter dere, og fordi at i islam så er det sånn, hvis du bygger et moské, så har du egentlig tatt det landet, det landstykket, for Allah. Da du vunnet det i Norge, så har du vunnet det. Så de ser på det som vinningstreng, altså det at de vinner treng i Norge. Mm. Så jeg synes jo at de har lite kunnskap i forhold til hva egentlig islam handler om. Mm. Men jeg har alltid sagt at som kristne så må vi be for muslimene, og så må vi evangelisere for dem og få møte dem med evangeliet. Men politikerne må gjøre sin jobb og passe på grensene og lande i forhold til lovverk og sånt. Men, for det er vel en kulturkrig som muslimene på en måte også utfører i Norge da, ja, med hijab. Ja, ja. Og sånne. Mm. Og jeg legger jo merke til det, for eksempel det tyrkiske samfunnet, de blir ikke integrert. Ja. De holder sammen. Mm. På en måte, det er sjelden de omgås. Mm. For eksempel nordmenn. Mm. Så da mener du også, som jeg har snakket med flere andre, at norske politikere er vanvittig naive og dumme? Ja. Mm. For hvis du skal bli integrert i et land, da handler det egentlig om, akkurat som du kom på besøk til meg, så skal du plutselig bestemme hvordan jeg skal gjøre ting i huset mitt. Altså, det blir jo det samme når folk kommer til Norge, så må du jo akseptere at her er et kristent land, her er det sånn og sånn, her er de reglene. Vil du være her, eller da kan du gå til et annet land, for å si sånn. Mm. Men det som er på en måte, demokratiet slår under sin egen fot. Det er det som er problemet. Mm. Så egentlig så gjør Norge selvmord på sin egen kultur, kan du si det sånn? Ja, på en måte så blir det. Men jeg tenker på det, at det som skjer i Iran, det står jo det i Jeremias, så står det at dette er Herrens ord som kom til profeten Jeremia om Elam, i begynnelsen av Judas konge Sidikas regjering. Så sier Herren, Herskarus Gud, se, jeg knekker Elams bue, deres beste våpen, og jeg vil la fire vinde fra himmelen, fire hjørne kommer over Elam, og sprer dem for alle disse vinder. Der skal ikke være noen folk
som de bortdrevne fra Elam ikke kommer til. Og jeg vil gjøre Elam redd for sine fiender og for dem som står dem etter livet, og jeg vil ha ulykke komme over dem. Min brennende vrede, sier Herren, jeg vil ha sverdet forfølge dem, jeg vil gjøre ende på dem, og jeg vil sette min trone i Elam, og vil utrydde konge og høvdinger. Der sier Herren, men, og så står det, men i de siste dager vil jeg gjøre ende på Elams fangenskap, sier Herren. Mm. Det er veldig sterkt. Amen. Så det betyr vel at på en måte at ting er på gang, for de vil jo gjerne ta store Satan, som er USA, og lille Satan er Israel. Ja. Men, og de har jo satt ut store tropper, både i Syria, Libanon, Irak, Afghanistan, Jemen, Hamas, Gaza, Pakistan, altså hele... Som de har spredt seg utover. Ja, virkelig. Og Elam er jo det gamle navnet på Persia. Så det er fantastisk. Altså du kan si det er vekkelse som har vært i Iran etter revolusjonen, hvor det er snakk om kanskje 10% av landet er blitt frelst. Men det regimet i Iran, det er på en måte, det er ingenting som kan ta det regimet ut uten med makt, rett og slett. Og de vil ta Israel. De har tatt seg fore. Og for en del år siden så sa presidenten, en av presidentene, at vi vil utslette Israel. Og da egentlig så bringer de forbannelse over seg og landet, og kristne i Iran, de som har blitt kristne og blir kristne, de ber at landet skal bli fri, og når Trump kom på banen, så det første han gjorde var å stoppe pengestrømningen som Obama hadde åpnet for mot Iran, og nå har han sagt at det militære Iran er terrorister, fordi de mater terrorister rundt hele området, og hvis det blir noen angrep på noen måte fra noen andre av de landene også som Iran styrer, så er det Iran som er skyld i det. Og så nå tror jeg virkelig at det som vi leser her, at jeg vil knekke i landsbordet, og så sette min trone der. Jeg tror at det blir en krig nå, hvor de blir utbomba det regimet. Så vi må bare be at minst mulig sivile går tapt, men det må bare skje, fordi at de ekspanderer rundt hele området, og de har masse penger og masse olje, og hvis ikke det stoppes, EU vil ikke gjøre noen ting. Men så Trump er en som Gud bruker her, som kong Kyros på sin tid. Ja. Og iranere virkelig heier på Trump på grunn av at endelig så er en som er kommet for å gjøre noe. Fordi at folk kommer på gata i Iran og demonstrerer, men de blir bare drept, de blir bare tatt. De har ikke sjans. De kjører over dem. Med tanks og med alt mulig, og skyter de og på gatene. Og de stenger alle medier, så ingen kan se hva som skjer. Så folk er så lei, og så det står at han vil sette fangene fri i Elams fangenskap, og så han vil sette sin, det er veldig sterkt da, han vil sette min trone i Elam. Så tenk at kanskje til neste år kan vi reise og ha et evangeliseringsmøte midt i den store Shahyad, heter det, den store rundkjøring midt i Teheran, med sånn en symbol der. Kanskje vi kan plutselig ha en evangeliseringskampanje der. Så fantastisk. I friheten. Ja, for det vi vet, det er jo det at mange muslimer blir jo frelst i undergrunnskirken. Ja. Og det skjer jo i mange, mange av i Midtøsten, i disse muslimske landene. Takket være da TV-sendingene som har
gått inn i alle disse, disse hjemma. Det er sant. Så det er jo fantastisk. Det er fantastisk. Takk og lov. Ja. Men du er i Norge, og du har tro på vekkelse her. Ja, jeg tror virkelig, jeg må si, Jan, at når jeg leser om David, ja. så tenker jeg, tenk på David, han var der ute, ingen regnte med ham. Nei. Faren og brødrene, ingen, men Herren regnte med ham. Men han var der ute, ørkenen var hyrde. Og der når han var alene med Gud, ja. så bearbeidet Gud ham, og så plutselig så kom han på banen. Mm. Og så plutselig så trenger Saul en harpespiller. Og så sier de, ja, vi vet om en harpespiller, ja. Som er veldig god. Plutselig så kommer han inn i slottet. Og jeg ser på det som egentlig som tegn, som vekkelse, altså hvordan vekkelsen bryter ut. Mm. Det som ingenting er, fra det som tilsynelatende er ingenting. Alle sier det går nedover, men Herren sier nei, det er nå det går oppover. Amen. Nå som er mørkest, og det blir mørkere, det er nå jeg skal komme med min kraft og min herlighet. Og plutselig så skjer det noe, og så pang, så er den der. Halleluja. Amen. Ja, men det er bra at du brenner for evangeliet. Takk for det at du kom her, Skjerven, og lykke til med din evangeliske tjeneste. Halleluja. Takk, takk. Da skal vi få litt musikk her, og så har vi flere gjester med her også i kveld. Da er vi tilbake her i studio direkte. Og med meg her så har jeg da evangelist David Auke fra Tønsberg. Velkommen skal du være, David. Takk skal du ha. Jeg er i hvert fall evangelisk. Om jeg bare er evangelist, det vet jeg ikke, men vi driver på. Ja, det er mange ting. Mange ting. Han Lester Sømmerhal sa det at du trenger ikke å si hva du er, sånn det ser du på fruktene, det er sånn. Ja. Tre kjennes på frukten. Det er sånn. Ja. Og da, hva driver du med da? Nei, så vi kan fruktene av det du holder på med. Ja, fruktene av det. Nei, nå bygger vi barnehjem i Afrika. Ja. Helt fantastisk. Et helt nytt barnehjem. Ja. Hvor hun som driver barnehjemmet kunne solgt tomta, tjent gode penger. Fantastisk område. Mm. Hun bare sier, her, bare bygg på tomta mi, og så kommer penger fra Norge, og så bygger vi et nytt barnehjem der nede for noen fantastiske barn. Og hun har jo vært der flere ganger og besøkt disse ungene. Ja. Og noen barn har jo vært så traumatisert og kommer fra beintøffe bakgrunner, og så blir de bare trenet i bønn, og synger i kor, og blir forvandlet, vet du. Får et helt nytt liv. Akkurat som dere driver med Moldova. Så det er jo fantastisk å se den der livsforvandlende virksomheten, vet du, når Gud får tak på folk. Amen. Så det er herlig. Ja, og så er du opptatt selvfølgelig også her i Norge. Ja, det er sånn. Jeg prøvde å rømme, ja, vet du, fra landet. Ja. I 2010 sa jeg til hun, det er 7 milliarder i verden, sa jeg. Nå har vi drivet så mye i Norge, nå får det være nok. Så jeg så på hus i Amerika og planla og greier. Og så fikk vi da i 2012 6 røde norske pass i retur fra den amerikanske ambassaden, og fikk ikke lov å reise tilbake. Men egentlig så var jo alle papirer og alt i orden. Og det tok 5,5 uker for ambassaden å bestemme seg for at vi ikke skulle få komme tilbake. Og det er veldig uvanlig, for du står i kø for å komme til intervju. Når du har kommet dit, da er køen over, og da er de kjappe, de er proffe, til å avgjøre da hvem som skal komme og ikke. Ja. Så jeg tror det var rett og slett Gud som på en måte fikk oss bare tilbake. Ja. Og det har vi ikke angret på. Og nå, det beste stedet er ikke å være i Amerika, det er å være midt i Guds vilje. Og der er vi nå. Ja, ja. Det er sant. Ja. Det er det viktigste. Ja, det er det viktigste. Og så er du opptatt, selvfølgelig, du står på, og dere står på og evangeliserer. Veldig. Hele tiden. Ja, ja, ja. Ute med fars kjærlighetsbrev. Guds fars kjærlighetsbrev, ja. Ja. Og Guds kraft. Og Guds kjærlighet. Ja. Så nå på lørdagen, for eksempel, da, så var det jo ei som hadde, hvor hun hadde vondt henne, hadde vondt i kne, eller hvor hun hadde vondt henne. Og så var det en annen jente som vi hadde møtt før. Det er sånn, vet du, det er gøy å møte folk som du har møtt før, for da får du gitt dem litt til, og litt til, og litt til. Ja. Og sier, ja, men jeg ble helt bred, der var det tåa hennes, eller, ja, hvordan går det? Ja, helt fin. Ja. Og så sier jeg, men da kan du be for hun. Ja.
Ja, hvordan gjør jeg det liksom? Og det sier de ofte, hvordan gjør jeg det? Nei, bare si etter meg, sier jeg. Og så går vi tilbake, og så tar dem over, vet du. Så står dem og ber for den syke. Mm. Og så ba vi en gang, og ingenting skjedde. Og det litt sånn kleint, fordi at da står det masse kamerater rundt ofte, og så hvis det ikke skjer noe da, så det nesten som det liksom, ja, må begynne å finne forklaringer og sånn på det. Så sier jeg, men be en gang til. Og så sier en av kameratene, som vi også har møtt før, ja, mange ganger skal vi be da, så skal vi be 100 ganger. Og så sier jeg, nei, holder med, sånn cirka 3. 3 maks er ofte det vi tar. Og så ber han da for andre gang. Og så spør vi da, hvordan er det nå? Halvparten er borte. Halvparten av smerten er borte. Ja, men da må du be en gang. Og da ble tyst på han der som spørte hun skulle be 100, ikke sant? For nå skjedde det jo noe, ikke sant? Alle så det. Og så ber jeg en gang til, hun som ble hebreet tåa først da, for en del tid tilbake, og så blir det da, om det var 100% hebreet, eller 99%, eller, men du så jo på hele at det her har det skjedd noe. Så det sånn at vi spør kamera, tullere, er det sant? For ja. Vi vil jo ikke liksom si at nå er Gud hvis det bare er tull. Ja. Men så langt jeg vet, av de 140-150 hebreelsene som vi har sett ute på gatene nå, med da venner som står og ser på, så vi er oppe igjen. Ja, min 300, da er jeg for forsiktig, men si, mellom 300 og 500, med de som blir hebreda, og kameratene som står og ser rundt, så er jo dette her da, de får se kameratene sine bli hebreda, og av alle disse her da, så kan ikke jeg si ett tilfelle som jeg vet, som det har vært tull. Mm. Så det skjer på gaten i Norge. Ja. Og det klart at når da Märtha Louise drar på storskjæren nå for andre gang, først så ble jeg lurt av ei heks, altså vi kan kalle det sånne New Age-damer i gamle dager, så heter hekser, som drev med ting fra den andre siden, ja. Som da sviger mora til Ari Ben, ikke sant? Som du, i gamle dager hadde hun blitt kalt ei heks, og hun gjorde Märtha til ei heks. Og nå går jo da Märtha og får inn en trollmann i livet sitt, og så skal de reise rundt, prinsessa og trollmannen, og så ha da, nå er de til og med inne i kjerka, ikke stå såkalt kjerka i Stavanger, og biskopen forsvarer dette her. Så det klart at djevelen holder på med sitt, men det jeg tenker på, det at nå prøver djevelen, han lukter lunta. Han vet hvilket kall som er på Norge. Dette nydelige, rene, vakre flagget vårt, i rødt, hvitt og blått, med korset. Du har Jesu blod, du har renselsen, det hvite, og så har du håpet, det blå, ikke sant? Det er jo drømmeflagg som vi har fått. Og det var jo sånn, vet du, det er ikke så mange år siden det, at Norge hadde flest misjonærer ute av befolkningen i landet. Så var det Norge som var nummer én på verdenstoppen når det gjaldt å ha misjonærer ute. Og nå vil djevelen da at hun skal reise rundt med han trollmann, og skal de reise ut liksom fra Norge, den norske prinsessa. Det finnes jo ingen prinsesser i verden som driver med det hun driver med. Åpent sånn. Og skal tjene penger på det, gjøre business også, og promotere for dette her. Men dette er djevelen som lukter lunta av hva som egentlig er det profetiske kallet til Norge. Mm. Og det er at vi skal reise ut. Gud skal reise opp tjeneste. Ikke trolldamer og trollmenn, men han skal reise opp Guds menn og kvinner med et kall til å nå verden, som Norge har gjort i mange år, ikke sant? Mm. Så du kan si at det er jo kirkesamfunn rundt i verden, i Kenya for eksempel, ikke sant? Det er jo 100.000 medlemmer, 130.000 medlemmer, startet av nordmenn, for eksempel, ikke sant? Så det er jo en rik misjonshistorie som vi har, men djevelen prøver å kuppe det, for han lukter lunta. Men du vet at det går ikke det, vet du, for da Gud, han, du lurer ikke Gud. Så Guds plan med Norge kommer til å få gjennomslag. Hvis vi ber, og ikke gir oss, Og Visjon Norge står på som dere gjør, ikke sant? Dag og natt, kjører på, nekter å gi dere. Det kommer en kule varmt både til høyre og venstre, men det er bare ikke snakk om at vi gir oss. Vi gir oss aldri på flatmark. Og da kommer Guds vilje til å gå igjennom. David, kong David også, ikke sant? Hva snakket man om før i kveld? Hvordan djevelen prøvde å drepe en med spyd og sende fiender, og det var det ene og det andre. Men han nekta å gi seg, og Guds plan gikk fram. Mm. Så sånn er det også med oss da, vet du. Men jeg ser jo da denne utviklingen, når Märtha Louise kjørte på med denne engleskolen, og det, så ble det et veldig ramaskrik i Norge. Mm-hmm. Og hun fikk veldig mye pepper, til 1000 for det. Ja. 10 år etterpå, hvor hun da er sammen med en heksemaker, rett og slett, som sjaman, så møter hun ingen motstand.
Lite i hvert fall. De bare ønsker henne lykke til, og inviterer da en sjaman inn i da kirka, altså det okkulte inn i kirka, og kaller det for selvutvikling. Og det er klart at vi vet jo hva som kommer ut fra Haiti, kan du si, hvor han, hvor slekta hans kommer fra, denne sjaman, og hvor man praktiserer vudi, vudu, og all dette demoniske okkulte. Ja. Og, men som du sier, David, så er det jo viktig da, at Guds folk i hvert fall er våkne, så de skjønner at dette ikke er selvutvikling eller noe vi liksom leker med. Nei, dette er Satans krefter ifra, direkte fra helvete, for å si det sånn. Ja. Mm. Det er jo den sangen, det er Åge Samuel som har skrevet den sangen, at men vi har Jesus, han er vårt svar. Mm. Skjønner du? Så de kan drive med, de sier svaret her, svaret her, svaret her. Mm. Vi har jo, er gæren, snakker om barneombudet, eller å ta vare på ungdommene våre, men altså ei helsesøster inne i Oslo, som sier, for det er sånn russeknute, at hvis du har seksuell omgang da med 7 stykker, så får du en spesiell knute for det, 7 dager på rad, og sier at det er ikke nødvendigvis at det er noe farlig. Det er ikke, så lenge det har vært frivillig, så kan dette gå veldig bra. Så du kan si at det er så mye andre røster som drar og som kommer med andre budskap på alle plan fra A til Å i Norge. Men så har vi da Jesus Kristus, som er veien, sannheten og livet, og som da folk, det er jo han de egentlig lengter etter. Skjønner du, lengter ikke å ligge med en til, eller oppleve noe med noen demoniske greier, hvis du kan oppleve Jesus Kristus og han alene. Vi har jo en her ute, vår herlige nyfrelste Venkat, som var gjest her 11. februar, som ba i dag, for søster er gravid i Stockholm, ikke sant, og mora flyr i hindutempel. Han hadde med seg salvolje fra Norge, så sier han, nå må du smøre den på magen din, sier han til søstra, vet du, som ble lagt inn i går, for smerter på sykehuset. Og så forteller han meg her ute, jeg ba i dag skal den ungen bli født. Og han sto på oss og sa, når jeg ber, så skjer det, for jeg talte det ut, og det skulle skje i dag. Og så kan du si, det er en annen røst, ikke sant? Da finner veien, han har forstått det. Og du kan si, nyforelste tar det, vet du, og praktiserer det, og da skjer det. Så det er sånne folk, det er det evangeliet som må ut til folk, at nå er tida ikke å søke hit eller dit eller dit. Halleluja. Nå er tida å søke Jesus, amen. Og det er bare han som er svaret. Det er bare der du blir tilfredsstilt, det er bare der du kan bli renset, det er bare der du blir satt i frihet. Og da har vi verdens beste budskap, og da er jo dette Norges største kristne TV-kanal, som pumper dette ut 24 timer i døgnet, og det er vi så glad for, og vi bare takker Gud for Visjon Norge, for deg og Inger som står, jeg vet litt hva det vil si å stå i spissen, men jeg vil ikke si engang at jeg har smakt det samme som særlig du da, som står helt der ute, og kjemper mot disse kjempekreftene på de største mediene på nå er det barneombud, altså det er liksom, når Drammen kommune, det er liksom ikke måte på da, med fiender som gjerne vil stelle seg opp, og så kaste spyd. Men du sitter fortsatt i stolen, mikrofonen er på, og du har en røst, og du står på, og det takker vi Gud for, Jan, så fortsett med det, og vi gir oss aldri. Nei, og vi må jo bare si all ære til Jesus for det. Amen. Og da tenker jeg liksom hvor langt vi har kommet til Norge da, for da til Norge, vi har ikke sosialisme her, men vi har anarkisme. Ja. Altså det er et anarki hvor byråkrater og andre gjør akkurat hva de vil. Akkurat. Barneombud og barnevern og kjøre et totalt lovløst samfunn. Det er akkurat det vi har fått her sånn. Ja. Men da tenker jeg også, David, du skal oppnå å ha konferanse på Hallingskarvet Hotel. Nå må dere som ser på følge med her nå. Ja. Du som ser på nå, hent penn og papir. Jeg mener det. Selv om du ikke tror du får bruk for det. Hvis du kan, mens vi sitter og prater her nå, så hent penn og papir. For du skal få et telefonnummer. Og det er ikke sikkert at du tror at du kommer til å bruke det telefonnummeret, men du vet ikke hva Gud kommer til å legge på hjertet ditt i løpet av natta eller i morgendagen. Men jeg husker jeg satt i gamle studio, og det er egentlig studio der vi skulle ha vært i kveld hvis ikke Drammen kommune hadde drevet oss ura. Jeg er jo flau på min egen bys vegne. Jeg er jo født i denne byen. Jeg er jo kjempeflau.
Men det som graven grav for andre skal falle inn, det ikke vi som sier, men det står i Bibelen. Man skal ikke surre for mye med Guds folk, for det ikke bra. Og det ikke bra for en by heller. Men i hvert fall, så satt jeg da, jeg tror det var den 13. mai, og da skulle, var det Shimon Peres som skulle til, som ble tatt imot da offisielt i Norge, som første gang på offisiell statsbesøk fra Israel, og det ble et skikkelig trøkk på det programmet. Og da tok det 2 dager, så var hele Hallingskarvehotellet smekka fullt, og vi måtte bo på hytte med 4 unger over plassen der, for det var ikke plass til oss inne på hotellet. Det derfor jeg sier, få ut en kulepenn og et papir, og skriv ned det telefonen som kommer her, for det telefonnummeret, det til Hallingskarve Høyfjellshotell, for deg som vil reservere rom. Og det nummeret, det kommer på skjermen, det tror jeg gutta har, der kommer det der, vet du. Skriv opp det nummeret, og så snakker vi litt til, og så kommer det nummeret igjen, og så skaffer du det nummeret. Klarer du ikke å få det med deg i kveld, så ringer vi Vision Norge i morgen, og så har de det her, ikke sant? Dere har det her. Men vi får besøk. Derfor så har vi har jo sommerfest nå for 6. år på rad. Og i år så får vi besøk, og derfor så har vi flyttet sommerfest så tidlig som vi aldri har hatt den før, på grunn av det besøket som kommer. Hvem er det som kommer? Mm. Kanskje de har ordnet det bildet som jeg har sendt, jeg er ikke sikkert de får det til, men kanskje de får opp bildet av Isabel. Det kan hende de får det til ute i teknikken. Når jeg begynner å snakke, så kanskje bildet av Isabel kommer. Isabel Allum. Hun er vokst opp, jeg tror det på en sånn søramerikansk øy. Jeg er ikke helt sikker på hvor hun egentlig kommer fra. Men fra hun var jentunge, og ikke kristen familie, hva jeg vet, så var Guds ånd på denne jenta. Profetisk. Så hun fikk profetiske åpenbaringer med en sånn styrke og i en sånn grad at hun fortalte jo dette som hun opplevde til folk rundt og familie. Og jeg lurer nesten på om hun fikk juling. Fordi at de trodde at de skulle banke dette ut av denne jenta, eller få stoppet dette galskapen her. Men for henne var dette så naturlig, at hun visste ikke om noe annet å fortelle. Hun trodde alle hadde det sånn. Men nå må dere følge med. Hør nå. Hun som kommer og blir med oss på Hallingskarvet, hun opplever å bli frakta i ånden bort fra der hun bor, til andre land. Jeg tror det har skjedd flere ganger. Men i hvert fall en gang, men jeg tror det skjer flere ganger, hvor han blir fraktet til et annet land, hvor det satt en mann i dyp fortvilelse, eller hvordan situasjonen var, og så kommer hun får betjene han, og så plutselig så blir han borte. Og da blir han borte, og da returnerer hun til landet der hun var, før han reiste ut. Det liksom den dimensjonen vi snakker om. Der Isabel der, nydelig. Jesus stråler sånn ut av øya på denne dama, at det er liksom verdt det bare å se øya hennes, så jeg vet ikke nesten om jeg har sett et menneske hvor det stråler sånn kjærlighet ut fra hennes øyne. Ja. Men hun er så opptatt at det tar kjempelang tid for henne å komme, men nå kommer hun, og derfor har vi flyttet hele etter de datoene hun kan komme. Sånn at det hun gjør litt spesielt i forhold til en del andre som har sterke profetiske tjenester, det er at hun ser den ene, for å si det sånn, på en spesiell måte. Altså, det er hennes gave å se den ene på en helt spesiell måte. Andre profetiske gaver har viktige ting. De skal gi budskap til tjenestegaver, de skal utføre oppdrag, sånn og sånn. Mens hun går, jeg husker en gang jeg var i en by, og jeg vet om det menneske som hun da begynte hele konferansen med, så langt jeg husker, så gikk at et menneske som var på en måte, og det kan være gode grunner til det, at folk på en måte ikke hadde helt tillit til det mennesket, og hun hadde sikkert gjort tullete ting og sånn, men er god dame som elsker Jesus, helt klart, men som blir behandlet da som en sånn outsider, at du har rotet det så til og gjort så mye rart, at deg stoler vi ikke på. Hvem er det Isabel går til? Til henne. Og det rørte meg, for jeg visste litt om historikken og de omgivelsene som vi var i på det møtet. Hun gikk til henne og profeterte inn i hennes liv. Så du kan si at det, i og med at vi er der, og det er jo begrenset plasser, og jeg kan ikke sitte og love det her nå, men jeg bare kjenner Isabel sin tjeneste. Hun rekker over veldig mange. Sånn at, og hvis ikke hun rekker over deg, for å si det sånn, så er vi der også på mandagen, og hun og jeg også flyter jo i det profetiske og sånn, men at alle som kommer skal bli betjent, det kan jeg love.
Det kan jeg love, men sannsynligheten veldig stor for at hun da vil betjene den enkelte, for det måten hun opererer på. Og jeg husker hvordan hun profeterte oss før vi hadde bygd hus på Gjøvik. For vi flyttet derfor i 2010, og så ble det solgt da i jula 2010. Hvordan hun profeterer oss, hun forklarer, profeterer inngangspartiet på huset, og profeterer oss inn i huset da, ikke sant, med det. Så var det jo bare det da. Og vi bygde et, og det var et flott hus, altså vi fikk det billig, og det var billig tomt alt, men det var et flott hus. Og vi hadde fire unger, så vi trengte plass, ikke sant. Men vi klarte aldri å slå oss ordentlig til ro i det huset. For det er klart at hun profeterte oss også ut av huset. Inn i nye huset, ut av huset, profeterte oss over til Amerika. Og det hun gjør, det er at hun ligger noen ganger flere år frem i tid. Så det hun profeterer skjer ofte ikke da i morgen, men det kan skje om 3 år, om 4 år, men det vil skje. Så vi opplevde det. Vi fikk flytte inn i det huset med det inngangspartiet som hun så før huset var bygd. Og så da etter under 4 år, da var vi jammen meg ute av det huset, og det stod til salgs, over til Amerika som hun profeterte. Så det er jo litt rart å bli profetert inn og ut av et hus når du endelig er glad for å få ditt eget hjem. Det var vårt første egne hjem, men sånn driver det. Og så er det en sånn kjærlighet, og så opplever at hun leser altså livet ditt, så hun kan på en måte fortelle sånn og sånn og sånn og sånn og sånn. Og det er klart at vi trenger jo egentlig ikke... Altså, vi vet jo selv om vårt eget liv. Men det er noe med det når det kommer en salvelse. Når Gud kommer på en sånn måte og taler gjennom mennesker som er så trenet profetisk, at om hun spiser en brødskive eller profeterer, det er helt likegyldig, for hun er så trenet i dette her, og har trenet av Gud siden hun var jentunge. Sånn at det kommer til å bli noen helt fantastiske dager der oppe, fra den 12. til 16. juni. Og det som er så flott, det er at jeg snakket med Sten, ikke sant, som er den nye lederen der oppe, og det er at for deg som ønsker å bli på hele konferansen, så får du det 5. døgnet gratis med mat. Det er et kjempetilbud. Det er bare 900 kroner med mat per døgn for enkeltrom, 750 per person for dobbeltrom, og så blir du 5 døgn og avslutter med frokost på mandag. Det begynner onsdag kveld. Med middag kl. 18, avsluttes mandag frokost, da får du 1 døgn gratis, for vi har også søndag kveldsmøte der oppe. 12. til 16. juni. Ja. Så la oss fylle opp det hotellet. Jeg ringte, det var jo litt morsomt da, at jeg sitter ute her og ser på programmet som går her, ikke sant? Og så første sangen ut som jeg ser, det er Hans Erik Groth. Hans Erik Groth har jeg ringt på veien til studio hit i kveld. Og han bekrefter at han blir også med, og tar mye av lovsangen der oppe, en god del av den konferansen. Så Hans Erik Groth blir også med. Og hun blir med, jeg blir med, Venkat, som du kanskje husker han inn der, som var nyfødt, han blir med opp, vet du. Og det blir herlig der oppe. Masse helbredelser har skjedd. Vi har jo hatt masse konferanser der oppe. Ja. Og masse helbredelser har skjedd. Så du som er syk, kom med forventning om å bli helbredet. Ja. Nei, men kjempebra, ja. David. Det er så begeistrende å høre. Og det er det vi ønsker å få ut evangeliet. Og hjelpe folk videre på da troens vei. Ja. Nå må vi ha litt musikk her før vi da går over, og så etterpå så skal vi også ha bønnens time her, hvor Marianne og Miriam står på. Og da må du også huske at i morgen kveld så har jeg da seertreff i Elihu i Tønsberg. Velkommen der, du som bor i det området. Og på onsdag så er vi på Notodden. Velkommen skal du være. Det var det vi hadde. Takk at du ble med, David. Takk skal du ha, Jan. Amen. Da ses vi på Hallingskarvet. Yes. Amen.